Så da har du sånn klokke? Der! Ja, hun kan være ute i gangen nå da. Mm. Greit. Ja, det tror jeg passer. Ok, ja. Ha det. Filmer du da, Karin? Mhm. Så nå? Nå er like før. Like før. Ja. Isak? Der. Gammel han tar filmen av disse. Ja. Skal vi oppnå på skal ha en brunsende? Ja. Det blir artig. Eva? Takk. Hvor fin du var. Takk. Ja. Du, har du iPhone? Ja. Skal jeg... Ta finne inn, så... Anywhere you go, I am here. Anywhere you go, I'll be here. Jeg skal se av lyden. Anytime you whisper my name. Så fint, hvor fin du var. Takk. 10. Det er jo 10 år nå. Du ser ikke noe mer bra. Du må komme deg inn, så du får en vei med. Ja, Hanne står her. Isabel? Super, ja, det kan du gjøre, ja. Vil du smitte meg sånn? Mamma! Så kan du gjøre det? Kan jeg sagt sånn du går, så kan jeg ha smerte ja. Nå, kanskje? Ja, Isak. Hvis vi går inn, så stopper spennende. Ja, men da kan vi gå inn, så går vi da. Ja, kan du gjøre det? Ja, ja, det er ikke sånn det. Vi har som signal, skjønner du, at døra går opp nå. Ja, men det er en herrbundet. Jeg har det, jeg skal. Går det greit? Ja. Sånn. Slør jeg sikkert litt sånn, allerede litt sånn ødelagt, men... Eller litt sånn klora, plukka opp døra da. Skal du ikke stå i dosen? Nei. Takk, kjære. Jo, jeg setter den på den. Jeg setter den på den. Jeg setter den på den. Ja, venter jeg bare fort, sånn at du kommer rett opp. Ja. Karin, vi skal da gå inn klokken 13, 14, 15. På bryllupet som er den... 10.11. I tatt. Kan du holde inn Isabel da? Så er Isabel? Eller, nei, de skal gå i hånd i hånd foran. Isabel, du må holde Isak du da. Ja, kan du gå et skritt frem? Eller, når du skal ha opp døren. Du, jeg skal gå på høyre siden, ja. Skal jeg det? Jo. Jeg skal gå på høyre siden, ja. Ok. Og så vi skal stå. Ja, ja. Thank you.
profetiske gaver skal opphøre, tungene skal tie, og kunnskapen skal ta slutt. Og vi forstår stykkevis, og vi taler profetisk stykkevis. Men når det fullkomne kommer, skal det som er stykkevis forsvinne. Da jeg var barn, talte jeg som et barn, tenkte jeg som et barn, dømte jeg som et barn. Men da jeg ble mann, la jeg av det barnslige. Nå ser vi som et speil i en gåte. Da skal vi se ansikt til ansikt. Nå forstår jeg stykkevis, da skal jeg forstå fullt ut, slik Gud kjenner meg fullt ut. Så blir vi stående, disse tre, tro, håp og kjærlighet. Den største blant dem er kjærligheten. Slikt og i disse vitnes nærvær spør jeg deg, Kjell Ingen, vil du ha Eva Hove, som står ved din side, til din ektefelle? Ja. Vil du elske og ære henne, og bli trofast hos henne, i gode onde dager, inn til døden skiller dere? Ja. Lik så spør jeg deg, Eva Hove, vil du ha Kjell Vingen som står din side til din ektefelle? Ja. Vil du elske og ære ham, og bli trofast hos ham i gode onde dager, inn til døden skiller dere? Ja. Så gi hverandre hånden på det. For Guds ansikt, for disse vitnes nærvær, for dere nå lovet hverandre, at det ble sammen i ekteskap, og gitt hverandre hånden på det. Derfor erklærer jeg at dere er rette ekte folk. Og nå kan du kysse bror. Det var bra. Gi nå hverandre ringene, som dere skal bære til tegn på løftet om troskap. Tusen takk. Gode Gud, du som har innsatt ekteskapet og velsignet kvinne og mann, vi ber deg. La din velsignelse hvile over Kjell, over Eva, som her kneler for ditt ansikt. Fyll dem med din kjærlighet, og bygg deres hjem i fred. Sett til dem i nåde og styrk dem i din ånd, så de gode unge. Ja, nå er det lov. Nå er det verre. Ja. Endelig. Endelig. Beside her tonight, and I'm gonna be by your side. I would never leave when she needs me more. What are words if you really don't mean them when you say them? What are words?
there, and I'm gonna be here forevermore. Every single promise I'll keep, 'cause we're counting God what I'll be. If I was to leave when you need me more. In the sea, boy. Jeg skjønner, men jeg skjønner.